Hallo folkens, mitt navn er Robin, og i dag så spiller vi litt mer Osiris New Dawn. Det har tydeligvis kommet en ny update i dette spillet. Så nå er det 01.068, så det var 0.1.001. Og der ser vi første endringen med en gang at Fabricatoren har endret fasong og hele bakka. Fordi den var i hvert fall ikke sånn her før. Spesielt. Er det noe nytt vi kan lage inn i her? Ja, og synes jeg vi kan lage grilled meat inn i her. Og heavy assault rifle. Assault magazine, ja. Kommer til noen forandringer på dette spillet allerede. Det er jo nice structures, noe nytt, nei, utilities, fortunes eller noe sted. Oh my god, ground turret? What the fu- Ok, det der må vi bygge deg, helt ærlig da, det må vi bygge deg. Er det noe nytt på furniture? Nei, akkurat samme. Åh, men det kommer nye turrets da, det er jo helt praktfullt. Så, ja, jeg gjorde litt off-cam og hentet litt forskjellige resources, sånn har litt diamonds og litt sånt, så... La oss se hva vi kan lage, fordi vi kan lage en turret, så vi trenger 2 batteries og 2 circuit boards, ja, det kan jeg fikse. Jeg skal bare sjekke hva ingrediensene er til det, så at vi ikke går frem og tilbake uten å, ja, ha ting. Da kan man lage medikit, lage pistol og slutters og her. Battery, da trenger vi lithium, gold og magnesium. Lithium, gold og magnesium. Lithium, gold, magnesium. Ja, det er for så vidt greit, ja. Så kan vi bare pressurize, sånn at vi får kommet inn igjen hit, og så får vi laget 2 batteries, igjen 2. Der har vi laget 2 batteries. Så det må vi lage nå er 2 circuit boards, og det er... plastic, vi trenger da. Plastic, ok. Hva som vi finner nå? Plastic. Er det noe plastic oppi denne containeren da? Ser ikke sånn ut. Så noe her. Tipper det er noe her. ja, der har vi plastic. Og da er vi ready to go til å lage 2 circuit boards. Og ja, det blir spennende. Så kan vi kanskje lage en hel haug med det nå. Hvis vi kan. Sånn. Nå laget vi bare en 5 stykker, det er greit det. Ok, nå trenger vi 10 steel, ok. Da trenger vi i hvert fall iron, magnesium. Skal bare putte tilbake det vi ikke trenger, vi trenger ikke akkurat det nå. Så trenger vi aluminium. Ok. Aluminium, er det her kanskje? Ja, her har vi litt aluminium. Men jeg lurer på hvor roboten er, ja. Den pleier å være... Spawnpointet pleier å være her, jeg vet ikke om det er riktig, men... Ja, der! Din lille robot-aktige... Bæsj. hvor er det? Du kan hente resource, da. Ja, du kan vel egentlig for så vidt bare gå bort... dit bort. Nei, vet du hva? Bare cancel det der. Du kan heller følge meg, din lille tarv. Flank min right hand. Ok, greit. Nå har vi tingene vi trenger til å bygge stil. Nå trenger vi 20. Så vi kan bare lage en hel haug med det. Sånn, sånn som det. Da har vi 25. Skal det være nok? Og siste er, hente tingene ut, nei, det har vi. Siste er titanium, titanium, da kan vi bare ta med oss, sånn. Kan du bare slutte å bare stay der, nice, og da er vi klare til å bygge turret, oh my god. Tenker vi kan sette turret bortover hit, sånn denne veien. Så, da finner jeg her utilities. Oh my god. Oh shit. Oh my god. Oh my god.
This is so cool! Okay, F. Oh my god. Lur på hvordan dette her kommer til å være. Åh, der bygd! Oh shit, se på den turret der da. Oh my god. Turret der, åh. Skal du skyte meg? Skyte meg! Kan man gå gjennom den? Nei, man kan bare gå gjennom sesongen i turreten eller langs det her. Den kan ta 360. Er det noe mer eller sånn det står på den? Justice automatically blast anything in 50 meter radius. Ok, men det er jo greit det. Men skal vi fortsette med det som egentlig var planen, er å bygge den her. Vi har tier circuit boards, det er perfekt. Nå trenger vi bare masse stil. Masse stil, ja. Så vi trenger mer iron og mer lithium. Nei, aluminium og magnesium. Har vi noe støff her? Det var litt mer aluminium. Så kan vi hente litt mer. Bare splitte den storyen der. Ja, magnesium. Det er egentlig det vi trenger. Og så kan du bare flanke meg nå da. Bare sånn at du kan... Sånn, der. Og så kan du bare... Der, og der, og så... For jeg trenger mineraler, og da kan du bare gå... Bort hit, bare bli med hit, den lille robottarv. Og da kan du gå... Mine akkurat... Der. Hvis ikke man måtte mine en sånn, ok, det er perfekt. Så nå er det vi skal lage 35, da. Da kan vi egentlig bare... Spør med denne her, for jeg vet at vi trenger mye. Ok, da ser det ut som vi trenger mer iron, i hvert fall. Der. Sånn. Over and combat. Ok, det er bare... Great. Sånn, da får vi bygge den hel haug. Så trenger vi litt mer iron igjen, da. Sånn, der har vi litt mer iron, ser du. Iron. Sånn, jeg vet ikke om det var for mye, men det kan nok passe det. Og så trenger vi... Vi har 70. Har vi 70? What? Ja, sånn der. Ok, nice. Der har vi det. Da trenger vi wires. Da vet jeg at vi trenger gold. Jeg vet at vi trenger gold, men det skal være annet vi trenger. Kan at vi trenger noe mer. Åh, der er severely uncovered. Og la meg gå inn i den, så kan vi bare sjekke hvor mye vi trenger. Vi trenger bare 32, da kan jeg i hvert fall fjerne den. Sånn, det hjelper i hvert fall litt. Og der kommer det en storm, og det er jo alltid hyggelig med en liten storm på ettermiddagen. What? Ja, men vi trenger, jeg bare lurer på den litt der. Vi trenger copper og rubber. Copper og rubber, ok. La oss se. Vent, det er litt aluminium. Copper og rubber, la oss se. Hvis vi har noe copper her, ja. Så trenger vi litt rubber. Det har vi der. Åh, nå er vi severely encumbered. Nå er det ordentlig sånn spacebar. Den går i syns eksakte. Åh, kom igjen da. Be a little bit faster, please. Åh, nei. Det var 10 vi måtte legge. 10, 1, 10, 1, 1, 2, 3, 5. Der, nå har vi 10 av de. Det er perfekt. Nå trenger jeg... Mer gold, lithium, og så er vi klare. Det, burde jeg kanskje hente wires? Sånn, jeg la en her. Nei, jeg tok den. Ok, nice. Det er på tide å gå ut herifra. Putte tilbake det vi ikke trenger. Så vi ikke trenger det, vi trenger ikke det, vi trenger ikke det. Structures. Jeg trenger faktisk litt grann lithium, så det er greit.
Nou, aluminium, hè. Gold. Her har vi mer gold. Bare splitte det, splitte. Og så trenger vi... Der. Der. Og da tenker jeg at vi kan bygge en Weedshow Factory, eller laboratory som det også kalles. Hvorfor kan ikke jeg plassere den? Hello? Please, la meg plassere den. Den er så kul. Ok. Lurer på hvor vi kan bygge den da, altså. Bare den skitten her hadde vært borte. Så vi må bygge den sånn på flatt område. Da tenker jeg at vi kan kanskje bygge den her. Sett den akkurat sånn her kanskje. Det ble bra. Der. Og da får vi bygge den, og da må vi sikkert bygge vegger og sånn som vi måtte på Habit. Så ja, og der, ja, det er perfekt. Det kunne ikke ha blitt noe bedre. Så da må vi bare sjekke hva vi trenger for å bygge på siden her. Ok, vi trenger det, og så trenger vi mer stil. Det var det jeg tenkte. Det er derfor jeg lagde en hel haug med stil. La oss se om vi kan finne litt mer stil her. Har vi noen stil? Ja, vi har en stil. Vi trenger også mer aluminium. Så det legger vi der, så bare putter vi tilbake det. Det, det. Og så trenger vi copy det og sånn. Der bare lette de andre kistene her på en måte. 39. Altså mer kopper. Der ja, det er bra. Det er wonderful. Se om det. Da tror jeg vi kan begynne å bygge den første veggen. Der ja, første vegg. Ja, første vegg er ferdig. Det er nice. Andre vegg ferdig. Eller, ikke ferdig, men bygges. Bygges andre vegg, det er greit, ja. Og tredje vegg. Jeg vet ikke om vi klarer å bygge alle veggene, men jeg tror vi klarer å ta hvertfall alle utenom en, tenker jeg. Og bare fly sakte, men sikkert. Og repair. Vi trenger mer stil. Ok, da får vi vente litt mer stil da. Og run, you little bastard. Ok, vi trenger mer stil. Tar vi litt mer aluminium der. Så trenger vi mer iron, for det har vi ikke i inventory vårt. Er det noe i denne her depositoriet? Her har vi masse kopper nå. Det er jo greit, det. Har vi noe magnesium her, kanskje? Magnesium kunne vært litt greit. Ja, her har vi magnesium. Men da tenker jeg at vi bare lager så mye vi kan. Sånn her, som jeg, ok, det er nice. Det tror jeg skal holde i massevis. Så vi kan bare putte det inn i, boom. Sånn, det skal være nok. Hvis ikke det er nok, så vet ikke jeg. Og da tror jeg vi kan begynne å bygge litt hypere ting, nice. Ja, det skal være nok. Hvis ikke det er nok, så quit the limit. Og da er det på 100%, objektiv bilt 100%. Så bygger vi enda mer der, og det blir jo så spennende. Men jeg har ikke kommet til en så veldig stor update, men ja, det har jo kommet en liten. Jeg vet ikke om dette er så stor, fordi jeg har ikke sjekket hva alt inn... der, da har vi begynt før i hvert fall. Jeg har ikke sjekket hva alt dette innebærer, men hvorfor? Ok.
Men här kan vi se Build Vehicle. Oh my god. Hoverbike. Okej, jag har lyst til å bygge hoverbike med en gang, bare hvordan det ser ut. Så kan vi bygge Gav, Rover, Mech. Men her, jeg vet ikke Mech. Jeg vet ikke hvordan man finner Azarium. Jeg vet ikke. De har jo addet det til jevne, og så har vi Spaceship. Okej, det ser så lite ut, men sikkert større. Det tenker vi å bygge hoverbike, så hoverbike er planen vår. Et circuit board og 5 wires. Okej. Et circuit board og 5 wires. Ja, da ses vi når jeg har fått tak i alle tingene, så ja. Be right back. Og da tror jeg vi har fått alle resursene vi trenger, så tror vi kan bygge en hoverbike nå, og hvis vi kan det, it's gonna be so amazing. Oh my god. Vi kan bygge hoverbike. Gutta og jenter, vi kan bygge hoverbike. Ja, den skal vi bygge med en gang. Og da bygger vi hoverbike. Oh, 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 oh my god. Oh my god. Oh, oh shit. Oh, okay. Oh my days. It's so beautiful. Oh shit. Nei, vi må bare... Vi må ta en selfie med denne greia, ass. La oss ta en selfie akkurat her. Sånn, der er en bra selfie. Bare ta den litt igjen, sånn. Og bare... Sånn, da har vi tatt det bildet. Oh my god. Oh shit, vi kan kjøre med den. Nice! Har den noen dagens plass? Ja, det er den. Ok, den står at den ikke fungerer, men... det tror jeg går. Sånn, halvveis bra. Åh, jeg skal... Åh, denne her skal jeg koste meg med. Åh, shit. Åh, my god. Men må vel sikkert fikse den sånn etter hvert da? Ja, så... Her kan man fikse den sånn etter... delene man trenger å fikse. Åh, my god. Åh, den er så kul! Åh, shit! Jeg går i 140 kilometer i timen! Oh my, oh god, weehoo, I believe I can drive, woo. Nå kommer det til å være så mye lettere å komme seg til steder. Nå, oh god, crab monster. Åh, kom hit da, crab monster, kom hit da, kom hit da. Før så var jeg redd for deg, men nå er jeg ikke redd for deg, kom hit da, kom hit da. Ho, I'm not afraid of you, come here and fight me, you little... Bastard. Og der har vi en scorpion, eller hva du vil kalle det. Det ser ut som en scorpion for meg. Åh, oh, kom igjen, ho. Kom igjen, jeg skyter deg. Ja, kom hit da. Ho. Åh, du kommer mot meg du også, ja. Ok, du vil ha bank du også. Åh, der, nice. Nice. Åh, jeg kommer til å kose meg så mye med den her. Oh my god. I don't believe it. I can fly. Holy shit. Men her er det sikkert fint sted å bygge base opp her nå, for det er ganske flatt. Åh, nice. Kunne ikke vært noe bedre. Ja, men jeg kommer til å ha denne greia som kjeler, jo. Så har jeg akkurat bra parkeringsplass akkurat der for den. Oh my god, men jeg føler at denne episoden har vært real accomplished, og nå kan vi bare putte alle tingene hit, og så kanskje vi kan lage litt heavy også. Ok, greit. Kanskje vi kan lage litt rifle, nei, det gidder jeg ikke. Men jeg tror kanskje vi har klart å gjøre så mye som mulig i denne her episoden. Så hvis det er noe mer dere kommer på jeg kan gjøre, for eksempel bygge noe inn i denne her, eller bygge noe videre på den, så hadde det vært utrolig bra. Eller bygge noe mer borte den der, finne noe ressurser, eller hva dere vil. Så blir jeg utrolig glad, og ja, som alltid, peace out, like og abonner hvis du ikke har gjort det. Og ja, da ses vi i en ny video. Peace.